It's important for us when we deliver an installation that our modules is coming to the right place, to the right customers at the right time. Vi måtte ta et tak I forhold til det å bli mer moderne, ha en bedre profil og se proffere ut for konkurrentene. De pustet oss jo I nakken. Vi synes RamBase en utrolig interessant utfordrer I dette her markedet. Det en norsk bedrift, det en kortreist ERP-løsning. Når vi valgte RamBase, så var en av de viktigste tingene at det var skybasert. It's fantastic in the way that you just connect to internet. If you just have a connection to internet, you are on the system. Det ligger tegninger, det ligger målelister, ja, diverse procedurer och sånt. Alltså allt ligger på en och samma plats. We can look into the Norwegian database, we can look into the US database, also into the Polish database. We can log on and we can check and we can track everything from Norway. So it's like sitting in the same room because everything is available. Det bare snakk om et par tastetrykk så du inne. Det nesten på samme nivå som å logge seg på I nettbanken. Og vi ser fremover nå for å få effektivisere, digitalisere og imøtekomme kravene fra både olje- og serviceselskapene på en helt annen måte enn tidligere. When you're used to working and having the system, it's not an option not to have it. RamBase is our ERP system and it's our heart and wings actually. So RamBase is what connects everything together. Det det som limer sammen alt, det som sentralnerver I systemet, I organisasjonen. The whole implementing of this kind of ERP system is a game changer. Jag vill inte gå tillbaka I alla fall, det man får säga.